God morgen. Det er, skal vi se, det er mandag, herregud. Og jeg skal spise frokost. Jeg har bare stekt meg et rundstykke som ikke har egg, melk eller smør i seg. Og så har jeg bare tatt en kvart avokado på hver, og så skal jeg bare, har jeg tatt litt pepper på, spise, gjøre meg i stand. Og så kommer mamma og henter meg straks for å kjøre meg på jobb. Jeg er litt stressa, men det her går bra. I dag har jeg rett mye. Jeg har jobba, og jeg har vært hos legen. Jeg har vært hos legen med urinprøve, fordi på lørdagen så tok jeg en sånn hjemmetest for å sjekke om man har urinveisinfeksjon, og den ble positiv, så da har jeg vært hos legen i dag med en ny urinprøve, sånn at de skal teste den de også, bare for å forsikre meg om at det er det det er, og så hvis det er det, så får jeg resept. Sender dem resept til apoteket som jeg kan gå og hente. Så får vi håpe at det blir noe ordnings på det. Så nå skal jeg hjem. Au! Jeg fikk skikkelig mageknip. Yes, jeg skal hjem. Så da ses vi hjemme. Ok, jeg vet det er kjedelig, men jeg tar til lunsj i dag, så tar jeg og spiser restene av havregrøten som stod i kjøleskapet. Jeg spiste litt av denne her til frokost. Og nå skal jeg ha resten til lunsj. Veldig variert måltid, kjenner jeg, men sånn er det. Den er veldig god, så den gjør meg ikke noe å spise den. Men selvfølgelig, så det er jo ganske lite variert, for å si sånn, men sånn skjer. Det er tid for et mellommåltid. Jeg har tatt fram litt røde druer. Jeg liker røde druer best. Jeg har også tatt meg en ny leilak i dag. Det er den her, det er den L'Oreal-neilaken som Pia liker så godt, i farge 670. Umulig å få det til å fokusere, men ok. Jeg har også begynt å lese den boka her i dag. Det er Hver gang du forlater meg av Linnea Myhre. Hittil, jeg har bare kommet til side 33 eller hva det er for noe, men hittil, så hun skriver veldig bra. Dette er første boka jeg leser av, så hvis den er så bra som man virker nå på de første tidene, så har jeg veldig lyst til å lese de andre bøkene hennes også. Det har jeg egentlig lyst til uansett. Men det er altså en ny neglelakk, ny bok og noen druer. Og så skal jeg også få planlagt neste uke i planeren min, så nok å gjøre. Jeg vet også at jeg er veldig sent ute på det her, men jeg digger Sherlock! Jeg har bare sett første episoden i episode 1. Neida, første episoden i sesong 1. Men jeg er hekta! Så nå sitter jeg og ser på episode 2, mens jeg gjør alt det andre her. Så det er, hva heter det, sånn, neimen, multitasking heter det, på høyt nivå her. Da har jeg ferdig planlagt uka mi. Jeg har valgt et veldig fint sånn havfruesett. Fordi jeg og kjæresten reiser jo til København på fredag og skal bort i hele helgen. Og siden det finnes havfruestatue i København, så valgte jeg et havfruesett. Ikke sant? Logisk. Nå skal jeg straks dra og hente Pia på jobb. Pia er ferdig nå klokka 6. Og så kort på 6 er hun egentlig ferdig. Så skal vi filme i hvert fall en video. Og så får vi se hva vi gjør. Vi skal lage oss løksuppe til middag i dag. Det gleder jeg meg til. Den er så utrolig god, den løksuppa. Så det gleder jeg meg masse til. Det er tid for middag, og vi har ganske mye igjen av chilien som vi lagde i går, så derfor tenkte vi skulle ta det til middag i dag også. Fordi at det er jo ikke noe vits at vi ikke spiser de restene, så løksuppe en annen dag! Løksuppe en annen dag! Chilirester i dag. Jeg har fått pakke fra eBay i dag, som ikke jeg kommer til å klare å åpne uten hjelp, for å si det sånn. Så
Jeg vet ikke hva det her kan være heller. Det første som slo meg var om det var noe sånn kitchen gadget-greier, kanskje. Har du bestilt noe mer av det nå? Jeg har mistet litt oversikten på hva det var jeg hadde bestilt og hva jeg ikke hadde bestilt. It's something green! What the hell is that? Og det, hvorfor har jeg bestilt to sånne? Det er jo tåbelig. Igjen, ikke noe bortanvisning, ingenting. Det ser ut som et dørslag. Ja, jeg tror det er det, skjønner du. Fancy. Så, ja da. Da får vi si godnatt til Guro, folkens, for at nå drar hun til kjæresten. Nei, ha! Jeg kan si Petter! Var det sånn at vi kunne, skulle vi... Jeg vet ikke, jeg har ikke spurt. Nei. Guro viser fram bildet av Petter. Jeg vet ikke om jeg får det med, du holder. Jeg tror dere så det. Men du får komme hit og si ha det da. Natta! Egentlig så kan jeg si natta nå, jeg også, sånn at jeg kan redigere vloggen. You do that. Prøv å ikke legge meg så veldig sent. Vi skal... Eller, vi skal. Jeg må. Hva? Du vet. Jeg vil ikke sove alt for lenge i morgen, var det jeg prøvde å si. Så derfor så ses vi i morgen, og så snakkes vi. Natta!